Liselotte, ja. Det var ganske intenst opplegg der, husker jeg. Men masse bra band. Det var jo liksom Dissection og ja, det var Gehenna prøvde vel seg på en konsertor som gikk vel rett i vasken, tror jeg. Men ja, det var liksom en av de få liksom konsertene vi hadde da før vi reiste på turné, tror jeg. Første konserten var i utlandet. Det var i februar 1995 i Wien. Det var første dagen på en turné sammen med svenske Marduk. Glem alle lover. All orden og fred. Kaos alt. Ingen tid eller sted. Nå når alt lys og liv tar slutt. Når vinden og dreper, legger deg brød! Det var ganske sinnssykt. Altså, i seg selv, sikkert ikke så veldig sprøtt, men å komme fra liksom drømmen om å få gitt ut plate, faktisk plate nummer 2, kom ut, og det var en voldsom respons på Frost. Så det ble veldig hektisk, og så kom det telefoner, og plutselig doink, så var vi på en buss. Og vi hadde egentlig ekstremt lite live-erfaring. Vi hadde knapt spilt noe. Jeg husker vi spilte på Haugesundsmesterskapet i pop og rock. Så det var en konsert vi spilte, og så spilte vi kanskje en og annen, liksom, men vi hadde null live-erfaring før plutselig skulle vi dra på en månedstur, liksom. Så det var jo både et sjokk, men også en god erfaring, da. For Marduk hadde jo vært på turné før, og det var liksom bra folk å reise med. Liksom, det kom fort. Det var liksom veldig sånn kameratskap med en gang. Det var liksom fri tilgang på øl, altså, kanskje ikke, det er ikke snakk om sånn som dagen når folk liksom viser raidere med tusenvis av liter av krystallen og sånn. Det var liksom mange kasser. Dårlig riktig nok, sikkert, øl, men det var liksom, vi fikk ting da. Altså, fikk middag hver dag, sant? Middag og øl var jo sånn wow. Wow. Den posen chips, er den til oss? Bare oss? Trenger ikke dele den med deg. De har egen chips. Fantastisk. Slipp å betale for peanøttposen. Det var living the dream, rett og slett. Can you see inside my head? Can you see my past life? Oh my God, subconscious! Oh God! Og bussen var liksom vår, de to bandene. Ja. Så det var... Paradoksalt er at hadde vi kommet ombord på den bussen i dag, så hadde vi antageligvis nektet å kjørt 1 meter, men den gangen så var det... Bare vårt eget utstyr. Ja. Helt topp. 2 etasjers engelsk turnébuss, du kan tenke deg sanitære forhold, liksom. Men den gangen synes vi det var helt topp. Jeg tror 40-åringen ville dø ganske kjapt. Ja, antageligvis. Og på den tiden så var det bare ja takk, begge ja takk. Det var liksom bare alt var godtatt. Så det var liksom aldri snakk om å takke nei til noe da. Det var liksom bare platekontrakt, ja. Turné, ja. Det var liksom bare, ja. Stilt ingen grav. Ja, her har du utstyr liksom fett. Nå er det bare å kjøre på. Det var ikke aldri noe sånn at, nei, jeg skal ikke ha den, skal ikke ha det trommeutstyret, eller skal ikke, det var liksom bare, fuck it, nå skal vi faen meg spille her, liksom. Det var bare det, og det var liksom bare den å få komme ut og spille liksom i utlandet var liksom bare, ja, absurd nesten i starten da. Det ble sånn at du ble liksom litt utenfor deg selv nesten, at du skjer dette her liksom. Det er nesten, i dag så er det så vanlig liksom, men på den tiden så var det liksom faen, vi skal på Europaturné. Det var Østerrike, Tyskland,
Italia, Nederland, Belgia, Spania og Frankrike selvfølgelig. Ja, Redd i runde. Og det var presse, og vi gjorde intervjuer. Og det var opplevelse, altså. Og det var godt, bra besøkt. Veldig bra besøkt faktisk. For den gangen var jo, om ikke helt nytt, så var ting fremdeles ganske ferskt. Da. Det er ganske surrealist, tenker jeg. Det var liksom en black metal-tur på vei rundt på landeveien i verden. På det tidspunktet. Det var vår buss, liksom. Ja. Det var den. Jeg tror ikke det kommer til å skje igjen. Altså. Nå står de jo i kø på motorveien. Black metal-turneren, bussene. Flyplassventerekorden vår, den satt vi i 1995, og den står fremdeles. 18 timers venting på en varm flyplass. Frankfurt med det der forbannede flyplasspolitiet. Så hvis du liksom prøvde å legge deg litt, se ut som du tenkte å legge deg ned på gulvet og hvile, så var det bare rett bort. Opp liksom. Ja. Ikke noe soving her, ditt svin. Da var det sånn... herregud. Satt der med vidåpne, holdt øynene åpne og sånt, og stinka i nesten et døgn. Det var så galt. Det var... Det begynte å bli ganske sprø der også. Folk begynte liksom å få sånne ukontrollerte latterutbrudd. Det var liksom enslaved og Marduk i en slags haug med all bagasjen. Hun satt der og begynte å le av omtrent alt. Og så husker jeg at det liksom akkurat roet seg ned litt etter noe av det verste. Og så plutselig kommer det da rasende bortover gangen. Fakta. LaToya Jackson med sikkerhetsvakter. Vi lo altså som holdt på å revne. Vi lå på gulvet og skreik og bedde om nåde. Hun kom liksom gående med sånn power steps, liksom solbriller og flagrende hår, med sånn her dudes i svart dress med greier på ørene. Og det var rett og slett det morsomste med noensinne hadde hørt. Det er jo vondt, altså. Ja, det er jo faktisk veldig vondt. USA, ja. Det var også noe nytt. Det var jo ganske omfattende. Det var en måneds tur og sånn. Blåøgde som jeg var, så det var liksom bare, ja, klart, det ble jeg med på. Og det var jo elendig organisert alt opplegg, liksom, men akkurat da, det betydde liksom ikke noe. Det var bare det å få reise ut og spille, det var dritfett. Det var 2 band før oss i USA. TNT og Stage Dolls. Ja. Så vi var det 3. hardrock-bandet fra Norge i USA. I alle fall det første norske ekstremmetal-bandet i USA. Så det synes vi jo var veldig stas. Noe veldig glamorøs turné var det jo ikke. Det var liksom altså USA er jo fremdeles veldig, altså til og med i 2020 så er det veldig sånne band kjører rundt i van. Og turnébuss, det er veldig sånn luksus, sitt på sånn veldig sånn luksus der borte, og ganske dyrt da. Satt i en van, så var bare 2 seter eller 3 seter i, liksom, og du lå bak i en sånn her sovesoffa, eller ja, 2 seter eller et eller annet, og bytta på å sove der, og det var liksom, ja, det var galskap, men det var liksom, som sagt, som alt annet, det var bare fuck it, kjør på, her er det bare, her skal the show must go on. Vi visste jo egentlig ikke helt hva vi gikk til det når vi skulle på USA-turneen. Vi kom jo da fra duk og dekka bord i Europa, turnébuss, hele pakken. Godt promotert og så videre. Og så kom vi til den der bu på gulvet, sofaen hos folk og kjører rundt i vaner som brøyt ned konstant. Blant annet midt i Bronx i New York. I det vi kjørte inn i Sør-Bronx, så var det verste i Bronx. Da bare bonk, stoppte bilen.
så sto vi på et gatehjørne med alt utstyret liksom, og det begynte å bli kveld, og, og han som skulle kjøre og fikse bil kom aldri tilbake, men jeg tenkte liksom, faen, hva skjer liksom? Og vi var nok ganske liksom opps på det da, at faen, nei, nå må han komme snart, for nå begynner det liksom å bli litt mørkt, og det begynner å bli dårlig stemning her. Så begynte det å samle seg en del sånn gangster oppe da, på denne veibrua. Begynte liksom det å stå og trikse litt med batangene og sånt, mens vi holdt jo, var nærmere og nærmere og pissa i buksa. Så fikk vi heldigvis endelig kontakt på den nødtelefonen, og så kom det sånn bergingsbil da, i Grevens tid. Det var en god del ting som bare føyde seg inn i rekkeoppene. Det var stort sett svette konsertlokaler, og så var det bilmekanikere, nødtelefoner, kniver, narkotika. Det var et skikkelig kaos da. Så det var en sånn wake-up etter man hadde vært på en relativt glamorøs europaturné da. Det var tilbake til den røffe virkeligheten. Men altså, det var jo veldig morsomt, selvfølgelig. Ja. Når du liksom 17 og 21, eller hva det var, så det jo, da det jo sant på en måte med, da tenker du automatisk at det en god historie, liksom. Ja, så det vel sånn det skal være da, tenkte meg. Masse positivt. Traff masse nye band, traff masse mye folk, liksom. Folk kjente jo ikke så godt til liksom, den musikksjangeren og sånn, så det var liksom nytt for deg, og det var liksom, ja, kult. Og så var det liksom det du lærer veldig av å liksom, være med andre band, og på en måte du ser hvordan de på en måte oppfører seg, eller hva prosesser de har, og liksom rutiner på ting, liksom, at du liksom, å ja, faen, ok, det kan være lurt, ja, ok. Vi skulle egentlig hjem, ja. Så på siste konserten vi spilte i Dallas, så kom det en, hva heter han? Jeg husker ikke hva heter, det var en meksikaner, han heter... Raúl, hva Nei, det var han som kjørte oss til Mexico. Han som svindlet oss for penger på slutten. Han som jeg trodde var helt kørka, men som var egentlig litt smart og tok alle pengene våre. En klassisk geniforkledd som idiot. Ja. Men det var en eller annen venn av han som reiste til Dallas for å overbevise oss om at det var en kjempegod idé å reise på turné i Mexico. Ja, selvfølgelig ble vi til Mexico. Og det var jo et lite mareritt, for å si det sånn. Nei, det var jo en god, dårlig opplevelse. For det var jo forhold som var jo hinsides alt, hverken før eller etterpå, på en måte da. Første konserten var jo legendarisk. Da spilte vi jo faktisk i Juárez, som senere ble liksom, ikke kåret til verdens mest kriminelle by, eller noe sånt. Heldigvis etterpå. Heldigvis etterpå. Utstyret vi fikk var jo helt, altså det var så dass at det var ikke til å tro. Det var liksom sånn, du kunne ha funnet det på dynga liksom. Det var liksom, ja. Men det var liksom, det var aldri snakk om å kansellere det. Det var liksom bare, ja, det det vi har, så får vi faen bare, da får vi bare spille med det da. Og det var jo liksom, ja, det var jo strippebuler, og det var liksom, ja, det var helt, det virket nesten som han som arrangerte det. Det bare sånn, ringte kvelden før til neste by, hørte om det var en eller annen plass der som var ledigt. Ja, ok, vi kommer og spiller liksom. Klar, har dere trommer, har dere en gitarforsterker, så tar vi det. Og så var det liksom bare, så møtte du opp og så bare, faen, ok, ja, da får vi bare spille da. Så det var, ja, det var ganske dårlige kår, eller dårlig opplegg generelt, og det ble jo, vi hadde med da heldigvis 2 stykk, tror jeg, fra liksom crewet til Epsi da, så var med oss da heldigvis, og han ene, han ble jo matforgiftet og dritsjuk. Han ble jo sendt med sånn her legehelikopter tilbake til USA.
Jeg holdt faen på å stryke med, liksom, så det var, ja. Om ting var litt sånn små, shabby på enkelte av klubbene i USA, og så var jo det luksus i forhold til Mexico. Det var ikke tak på alle ting. Nei da. Backstagen vår på første konserten i Juarez, det var damedassen. Ja. Så det liksom, de bare kastet ut damene. Nei, det er backstage. Så da... Gå vekk. De hadde selvfølgelig ikke vasket backstation-dassene før vi fikk den som backstage, så det var sånn masse søppel overalt og litt sånn dasspapir og tamponger og litt sånn koselig. Du merket det var kort mellom på en måte potensielt farlige situasjoner til å være liksom bare kult, liksom. Så der var det liksom sånn flere på en måte møter med korrupt politi og sånt da, der du på en måte, du visste ikke på en måte, shit, går det her bra, eller er vi revkjørt nå? De hadde sånne checkpoints, så da skulle de ha penger, sant? Så gikk vi jo tom for dollar etter hvert, selvfølgelig. De ville ikke ha meksikanske penger, det var jo ikke kjekt, så de skulle ha dollar. Gikk tom for det, og så spurte de om jeg hadde marihuana. Nei, vi hadde ikke det. Jeg har dere ingenting da? Vi har CD-er og T-skjorter og sånt. Perfekt! Så da bestakk vi politiet da, for å få kjøre videre med en sled-CD. Fikk faktisk kjeft for ikke å ha marihuana. Ja, vi fikk kjeft for ikke å ha marihuana. Hva slags rockeband med trodde vi var? Elendig. En turen var ganske lang tur. Kjørte liksom i ødemarker, rett og slett da. Og midt oppå der så sto politi. Og det var liksom sånn checkpoint. Og da var det, og så måtte vi ut av bil, ut med alt utstyret, måtte levere fra oss passet. Og så var det sånn, og så sto jo de meksikanerne som var med, det ble litt sånn ikke heftig, men det ble liksom sånn litt amper diskusjoner med politi, med da automatvåpen, og liksom, det var sånn militærpolitiaktig. Og liksom lurte på, ja, hva skjer liksom? Ja, nei, de skal ha penger for at de skal kjøre videre. Ok, liksom, hvor mye da? Nei, mer enn det vi har. Ok, ja, hva skjer da? Liksom, nei, det er det vi prøver å diskutere nå. Så bare sånn, å faen. Og det var liksom et svært sånn grøft på siden av veien der. Så sånn, å faen, ja, nå finner vi ut at, ok, de har musikkutstyr, de har litt penger. Vi bare skyter de og dumper de i grøfter, og så tar vi utstyret, liksom, og så er det ingen som finner de. Så det tror jeg at flere tenkte der da, inkludert de amerikanerne som var med også. Men heldigvis da, så fikk vi kjøre videre, eller rett og slett, vi måtte jo kjøre tilbake, for vi fikk ikke kjøre videre. Vi var så bakpå at vi kom jo 2 timer etter konserten skulle ha vært ferdig. Men han, turnélederen Raul, han hadde en fantastisk plan da. Han skulle ordne en konsert på naboklubben, sånn, 2 dager etterpå. Det må jo være den kuleste setupen vi noensinne har hatt det. Trommesettet, det var et halvt vanlig trommesett, en sånn halvt 5-trommers, og så var det men måtte ha dobbelt basstrommer, så det var sånne basstrommer fra sånn leke... Barnesett, liksom. Det var 50-50 da. Så lå det Jeg tror ikke det finnes et så dårlig sett i hele Norge. Om du hadde skrapet sammen all driten som er i Norge, så tror jeg fortsatt at det hadde vært bedre enn det trommesettet fikk da. Det var så jævlig, rett og slett. Men nok en gang, det var aldri snakk om at vi ikke skulle... Det var liksom... Hei, vi spiller for det. Det var liksom... Og kanskje det beste var at bass og vokal gikk gjennom den samme store GT-blasteren. Sånn teipa ledning. Ja, teipa ledning, kassettspiller. Altså liksom, uansett hva jeg gjorde, om det var vokal eller bass, så var det en samme lyd, og så... Men det var bare en ting om gangen. Ja, en ting om gangen. Ja. Det var litt basslyd, med en gang du begynte å synge, så forsvant bassen. Men det var samme lyden da. Ja, heldigvis. Det var fantastisk. Og det var ingen mikrofoner, liksom. Det var ikke noe PA, det var bare det som var der. Så det var jo, altså, det var jo så jævlig så det går an å bli. Gud bedre. Og backstagen der, det var alltid bra backstage her i Mexico da, hvis det var backstage i det hele tatt. Og dette her var jo, vi fikk et sånne avlukke da. Så begynte vi å legge merke til at det var sånn
Det var en svær meksikaner med sånn helt hvit dress og hvit cowboyhatt og masse gullringer og smykker. Og... En David Lynch-film. Ja, veldig sånn, det var sånn Mulholland Drive-stemning da. Han kom inn og så sa han hei da, på spansk, og så gikk han ut, og så kom han inn i noen damer og satt i et annet avlukk, og så gikk det opp for oss, aha! Men da satt vi jo på, rett og slett, vi hadde fått backstage på et slags venterom for... Et bordell? Et bordell, rett og slett. Ja. Så... Kanskje han der meksikaneren kom inn for å se på varene. Ombestemte seg. Det vikinggutta, nei, noe for oss. Satt der liksom en gringo med vikinghjelm. Hallo. How are you? Ja, I want you. Heldigvis. Det ble heldigvis ikke forhandlinger. Nei, det ble ikke det. Så det var... Men det hadde kanskje vært bedre enn konserten, for det var jaggu meg spesielt. Det var en spesiell konsert, og så når vi skulle få resten av hyro, og så sier andre turnélederen, det var dagen etterpå, han skulle få resten av hyro, så han var sånn klassisk, bare vent litt, jeg skal bare ta en telefon, og så stakk han av. Han stakk helt av. Han stakk helt av. Han kom aldri tilbake. Og så traff vi en som kjente han da. Ja, Raoul, hvor har det blitt av han? Nei, han? Hva Raoul? Hva er det snakker om? Ingen hadde hørt om han da. Så da sto vi. Så vi rett og slett finne veien tilbake igjen til El Paso, ta rutebuss og greier gjennom Mexico. Har ikke peiling på hvor vi var. Det var jævlig slitsomt, men som sagt, det var en god erfaring på en måte da. Fordi da begynte jeg liksom å forstå litt om hva det her går ut på, og jeg tror da begynte liksom det med å sette seg på en måte noen kriterier da, for hva som på en måte bør være på plass, og liksom, ja, hva er det vi vil, liksom. Det tærte så på da, at det var liksom sånn, ja, ok, det her er nesten mer destruktivt enn det er bra da. Men det var litt av en opplevelse. Det er helt sikkert. Vi fikk tatt en slags buss som gikk til grensestasjonen da, der det var sånn fullt avhør selvfølgelig da. Og så fikk vi komme oss etter hvert over til El Paso. Og så fikk vi ringt noen vi kjente i Dallas. Det var lange kjøreturer. Det var sånn der. Det var spesielt. Ja. Sov 26 timer, tror jeg, når vi kom frem der. Ja. Jeg fikk en plass å sove i USA. Uff, røft. Når vi landet da på Helganes, så var jeg så glad for å komme hjem igjen at vi kysste bakken, altså asfalten, alle tre. Altså, jeg har aldri sett så mange rynker neser der. Altså, det stinker så forferdelig når vi kom inn der. Den der bagasjehallen. Ja, det var vist helt krise. Kjente det sikkert godt inn over Karmsundet. Ja. Så det var jo The Adventures. Det gikk jo bra, det. Det gikk kjempebra. Mexico. Det tok det ikke lange tid da fra vi kom hjem fra den turen til at det på en måte at jeg ikke ble med i bandet lenger, rett og slett.